Ikke helt i superform, litt for kjøla. Men nå reiser jeg til Oslo for andre reise sammen med Dag. Først til Oslo, fotograferende i Asker i morgen på to show, så videre til Trondheim på fredag, og så til Åfjord, og så hjem igjen på søndag. Så nå skal Tone kjøre meg til flyplassen. Første show på andre del av Dag sin turné, som jeg med på, i Asker. Med Asker Kulturhus. Og Dag skal ha et barselshow, show for nybakte mødre, med babyer som kravler foran. Så det blir jo interessant. Vi starter om en halvtimes tid. Jeg må prøve å få tatt litt bilder. Formen min er ikke helt god. Låg på hotell i natt med feber og våkne hele tiden og svetta jævlig, men litt bedre nå på morgenen, så jeg tror jeg klarer meg. Får se hva som går med Dag backstage. Hvis jeg finner han. Er du klar for barselshow, Dag? Fy faen, jeg har aldri vært så klar for noe. Dette kommer til å bli... legendarisk. Det kommer til å bli kjipt å gå tilbake til å ha show for en vanlig menneske etter det her. Nei, akkurat nå føles det som en jævlig dårlig idé. Men, det er jo ofte sånne her bizarre settinger som kanskje kan føre til god historie om ikke annet. Og gode bilder. Og gode bilder, ikke minst. Men hver for at du var her, så ville jeg bare ikke gjort det her. Du begynner at du har kommet over før det her faenskapet, så er det ikke så lett da. Fake sjukdom. Det er kanskje lett å fake sjukdom når jeg skal tilbake klokka 7 og gjøre et vanlig show. Nei, det blir. Det blir gøy. Det er bare en halvtime, men helvete, en halvtime kan være lenge også. Stemningen er... Jeg må gå til døren. Ha det, sånn. Hyggelig å se deg. God formiddag, eller hva enn det er. Dette er... Jeg tror med han og helt jeg kan si at det er første og siste gangen jeg gjør det på denne ting. Jeg har gjort show tidligere, både for... Jeg har gjort show på kristne ungdomsklubber, jeg har gjort show for folk som overlevde Utøya, men dette føles mest på plass. Det må jeg si. Og min humor er jo på ingen måte barnevennlig. Da er det en fordel at vi har ikke begynt å danne minner og følge rundt i det. Så vi får det bare, komme oss gjennom det her. Og hvis det er noen innspill underveis, så tar jeg absolutt, absolutt imot det. Det er bare å kjøre på. Slik at de sier, er foster levedyktig? Det er sånn, skal det være et kriterie nå? Jeg mener, jeg har masse kompiser som... De er jo i livet, men er de levedyktige? Nei, det er jo å dra det da. Det er vel mer enn Sandra Bork-mastergrad i livets skole for meg, ja.
Og det blir mer av det litt seg, det er jo første og siste gangen jeg har en show på programmet og tar ut brøst. Men det er også litt sånn, man merker litt forskjell på torsdag og helge. Ja, man gjør jo det. Det er jo forståelig. Team en liten statusoppdatering. Det er ikke blitt så mye filming de siste dagene, for jeg har vært temmelig crappy i formen. Men jeg var jo i Asker i går. Hvis dere har sett videoen så langt, så regner jeg med det nå å klippe i fasker. Barselshow og vanlig show på kvelden. Jeg følte meg skikkelig dårlig som jeg var ute på kvelden etterpå, men så måtte jeg bare stikke hjem til hotellet. Jeg var så slapp og jævlig. Så det var deilig å komme tilbake til hotellet og bare chille, og så sovnet jeg ganske fort. Men jeg var bedre i dag når jeg våkna. Bortsett fra at jeg hoste og er tett i bihulene og føler meg litt sånn dass. Men jeg kommer nå til flyplassen, og det er jo snødd litt i dag i Oslo. Og når det snø bittergrann, så blir jo alt bare kaos, og andre hver flytog var innstilt. Pluss at flytoget som normalt bruker 20 eller 22 minutter i Oslo S til Gardermoen, den brukte 40 minutter, for han kjørte jo faen meg i ganghastighet. De hadde kjørt i 25 minutter, så tenkte jeg sånn, ja, nå er vi fremme. Og så var vi på Lillestrøm, som normalt tar 10 minutter. Men jeg kom nå frem og reiste i god tid, for jeg sto opp ganske tidlig og hadde ikke noe grunn til å bare sitte i Oslo. Så jeg tenkte jeg kan dra ut på Gardermoen og finne meg noe mat der. Når jeg kom til Gardermoen, så fikk jeg melding i for dag, lurte på hva jeg var hen, og han har jo gullkort, om ikke han er diamantkort hos oss, og han har jo tilgang til lounge, og kan ta med seg en gjest, så jeg fikk joine han inn på loungen, fikk spist mat gratis der. Spart en del penger på det, for det er jo ikke billig med flyplassmat. Og så gikk vi ned til gate, og der møtte vi Steven, lydteknikeren til dag, som jo er med denne gang. Og Johan Golden dukket opp, hvis han har pratet med han. Og hun der er Kjerkol. Plagiat damer. Så hun satt der og pratet ikke med hun, men hun skulle på samme fly. Så båda med flyet, jeg gikk jo på sist, for jeg har jo booket om til vindusplass, på grunn av at jeg er så redd for å få klaustrofobisk anfall igjen. Så da venter jeg til alle andre jeg har gått på, så går jeg på sist, så ikke jeg skaper noen problemer. Men det var mye folk som ble stående i evigheter i kø ut forbi flyet i denne gangen. Kom jeg på og satte meg ned, en ganske stor fyr på siden av meg, som gjorde at jeg fikk litt klaustrofobi denne gangen også. Ikke mye, jeg bare kjente så vidt på det. Og så er det jo selvfølgelig fordi det er snødd, så skal det avvises på flyet og sånn, og da endte det opp med at det tok 45 minutter før vi endelig kom oppe i luftet, så vi ble jo veldig forsinket. Og så helt tette bihulet, på grunn av at jeg er forkjølet. Så det var altså så forbannet vondt. Tårene bare rant. Og jeg tenkte sånn,
kan liksom hoveskallen bare eksplodere? Kan du få en hjerneskade av dette her? For det var så stikkende vond smerte. Jeg kunne formelig kjenne trommet inn bare bulte utover. Så det var så flaut, og jeg satt og snufsa og nøys, og tårene ramt, og jeg følte bare at alle må bare hate meg på dette flyet, for jeg virker jo bare som den smittebomba som sitter her. Anyway, jeg overlevde, og når vi skulle gå av, så oppdaget jeg at Tusvik og Tønne satt på andre siden av midtgangen for meg, så det var skikkelig humorparadefly med både Tusvik og Tønne og Johan Golden og Dag Sørås på samme fly. Hadde det styrt der, så hadde jo store deler av humor Norge avgått ved døden. Men vi kommer ikke frem. Og Steven henter ut en leiebil, og så har vi kjørt fra flyplassen til hotellet, som er Scandic Nidelven. Som jo er sikkert et mye dyrere hotell enn jeg normalt ville ha budt på, men jeg har jo bare booket de samme hotellene som Dag for å gjøre det enkelt. Så nå sitter jeg her. Klokka er litt over 4. Show i kveld. Første showen skal være 2 show. 1 klokka 7 og 1 klokka 9, tror jeg, eller noe sånt. Så det begynner klokka 7, så litt i, sånn i 60, så tusler meg vel bort. Dag var ute ganske sent i går i Asker. Han ble sittende langt på natt, hørte jeg, så han skal prøve å ta seg en time på øyet, så det blir ikke noe felles spising og sånn. Men vi gjenger i hvert fall til hva dette byscenen eller noe sånt, etter hvert. Og i mellomtiden nå, så skal jeg jobbe litt. Det kommer jo stadig vekk jobbmailer som jeg må forholde meg til. Jeg kjøper noe drikker. I cola med sjokolade. Så får jeg se om jeg får grabbe meg noe skikkelig mat når jeg er på vei til byscenen, så jeg kan spise et eller annet backstage der før showet begynner, for jeg mener noe skikkelig næring. Men alt i alt så er det deilig å føle seg litt bedre. Nå har jeg bare denne her bihulen, det gjenger over, så har jeg jo denne kroniske obstruktive bronkitten som gjør at når jeg først blir litt for en luftveisinfeksjon, så blir jeg jo astmatisk, så er det sånn slider med å puste. Men det går over etter en stund, det er jo så jeg overlever. Anyway, nå skal jeg chille, og så blir dere med meg backstage når den tid kommer. Ikke med på mitt. Kom igjen. Jeg er ikke med på mitt beste. Jeg har jo løftet masse kasser de siste dagene. Ja, du burde ha fått mer muskler. Jeg tror det er ikke sånn. Men du vet, jeg skal få gi meg en arm, og det blir ut som jeg... Det er en mor som løfter en bil opp for de unge. Det er sånn supernatural.
bort. Hei! Kom ned! Frank som vi kom oss hit, garderommet stengte etter at vi hadde tatt av. Så noen høyere vakter som hadde en idé om det her måtte skje. På flyet var Johan Golden, Tusvik og Tønne, Ingrid Kjefgård og flyet. Helvete, hvis dette flyet krasjer, så er det mange som vil reise seg, men Jonas Gahr Støre ikke en av dem. Kristallklar minne, og det første jeg tenkte var det her må jeg gjøre igjen. Helvete heller, jeg er bra i fylla. Jeg fant jo min indre motstandsmann. Det her og første var jo gutta på skauen. Jeg følte meg som en møringsmaksmanus med dårlig sikte, men det kan man jo jobbe med. Nei, min første fylle, det var den virkelige kampen om Narvik. Nøyd? Ja, faktisk veldig for meg. Det var dritkøy. Bra gjeng. Og det var liksom bare en av de kveldene hvor alt var 100% komfortabelt. Så egentlig helt motsatt. Motsatt fra i går. For det førte litt sånn at jeg var inne på det ene ordet. Her var det bare... Bare good times! På tide med show nummer to for deg. Full suksess med første show. Jesus, hva trynet der på scenen. Det ser ut til å være god stemning allerede. Tilbake i Narvik. Er de to og to sammen spredt opp, begynner å kalle dem jævla nazi-svin. Bror Føystein våkner, han skjønner ikke hva som foregår, men han skjønner at det er nazister i verden. Han heter... Det var jo lov, så han fikk en leveranse på det på natta. Fremme i Åfjord på Fosenfjord Hotel med parabolantenne på utsiden. Masse vindmølle. Fin utsikt. Formen er ok. Tungpuste. Bronkitt. Jeg er jo astmatisk her, Egor. Men jeg kjørte i halvannen time, tatt en liten ferietur, Steven som sjåfør, og så,
et show i kveld. Nå er klokka 13:50, som er noen timer å chille på. Skulle se om vi finner noen lunsj, eller frokost, som det jo egentlig blir. Fint rom. Vi ses. Vi er på jakt etter mat. Hæ? Snakker til kamera. Åja. Sier vi er på jakt etter mat. Vlogger du? Jeg vlogger. Jeg har fått beskjed om at det er 3 plasser å spise her. Etter det Åfjord, eller etter det Årnes? Åfjord. Ja. Her nye, takk. Nå sjekker du den 3. plassen. Ja. Har vi sjekket 2? Ja, vi har. Ja, indirekte hotell. Vi har gjort research. Går det an å se hva som står? Ja, men her er det liksom når det er... Sitte stopp, ja. Stol på den. Mm. Tipper det er den som er den mest representative. Yes. Jeg har levd opp til forventningene, Dag. Så langt. Så får matforgiftning på showen, og så blir det... Så sitter vi her, før showet. Mm. Vi har egentlig hatt middag, men det var fullt i hotellrestauranten. Men de har en bar. Og Dag... Hva skal jeg si? Selvfølgelig så foreslår du noen drinker. Og jeg er jo ikke den hardeste på alkoholen, men de som kjenner meg godt vet at jeg liker portvin. Ja. Og de hadde en 50 år gammel portvin her. Og det eldste jeg har hatt før er 40 år, og den var fucking dyr, 2 centiliter. Men verdt. Snakk om edle dråper. Ja, det er edle dråper. Og det er fascinerende at denne her portvinen her er like gammel som meg. Den ble lagt på fat i 73-74. Og jeg leier det god gjort seg. Så nå er det på tide at en 50-åring drikker 50 år gammel portvin. Ja. Det som også er sykt er at dere har holdt dere akkurat like bra. Ja. Basert på utseend. Og Dag gikk jo selvfølgelig for en gin Rick. Nei, vanlig GT. Jeg var ikke noe så fancy på det. Jeg var på et sånn iskart eller gang. Bak barn. En mye agurk per glass. Ja, de har en inn i helvete. Nei, men vi koser ikke. Vi skal snart bort på showet. Og... Ganske spent på hvordan det blir, bare fordi det er så 1200 innbyggere av oss. 250 av dem har møtt opp her, så er det en større del av... Kan vi, større prosentandel av befolkningen enn av burdetrekk. Så hadde du trukket 20% av Oslo for å se det her, så hadde du gjort det godt, så... Det var greit. Men da hadde jeg ikke flyttet ut. Nå er det flyttet. Nei, det blir nok mye vi støtter opp i lokalsamfunnet. Hva er det verre dem for det? Så får vi se. Det blir nok bra. Ja. Jeg tror også jeg hadde vært på de mest spekulerende plassene.
Øystadlassen. Skru på hodet først inn i oljen. Jeg ble lukket på bunnen av den oljen, og de visste ut at det grove seg. Jeg ble visst. Det er apokalypse, folkens. Jeg tok i løsning. Hjertelig takk for det. Det var så mye igjen, da skulle du. Det var så mye. Takk for at det var så mye. Vi er jo riktig så full underveis. Det var en kjempegjeng. Ja, det var bra publikum. Alle de fleste frykta ble jo... Hva heter det? Good morning. Good morning. Takk.